Ja, her har vi da den nye ryggsekken. Bergans Powerframe, 130 liter. Med sidelommene så blir den 158 liter alt i alt. Sjekk ut litt hvordan denne her funker på tur i dag. Ja, det var første natta på Bjørkmannstjen. Og her har vi Eriksen. Nå er vi ved Basecamp. Ja, og på turen så prøvde jeg den nye Bergans-sekken, pakkrammesekk, 130 liter. Det vi ser her er sidelommene faktisk, som er satt sammen til en dagstursekk. Og i bakgrunnen her så ser vi selve sekken. Dagstursekken, den sys sammen med de glidelåsa som gjør at lommene sitter på sekken. Her er det ålreit breie, fine bærestropper, så det er ikke noe problem å ha litt vekt i denne der og bære den på ryggen på en lengre tur. Her er det også justeringsmuligheter, du kan spenne over brøstet. Lommene er jo svære, de er jo på nesten 15 liter hver seg, så disse rommer mye. Selve sekken den er full av detaljer, og kan demonteres sånn at rammer kan brukes. Hvis du er på jakt, så kan du jo bære dyrekjøtt eller dyreskrotten der. Du kan bære masse ved på den. Sekken har mye strammemuligheter, festeanordninger. Kan justere topplokket sånn at hvis du fyller den full, så justerer du den etter i bakkant. Nå har ikke jeg vært på noe lang tur. Det har vært en helgetur. Så sånn sett så har jeg ikke fått testet den veldig, men det har vært en 20-30 minutter å gå, så til gjengjeld så putta jeg jo desto mer luksusvarer oppi der da. 12-15 kilo tenker jeg, med mat og drikkevarer. Soveposen er jo med, kokeutstyr er med, masse standard turutstyr som gjør at totalvekta, når sekken i seg selv faktisk veier rundt 5 kilo, så er vi nok oppi en 30 kilo. Høres sånn umiddelbart ikke så mye ut, men å gå med 30 kilo på ryggen, det er en del når den prøver det. Kan jo prøve å stappe opp igjen sekk med sement, den veier vel omtrent 25 kilo. Så kontra den sekken som jeg er vant med, som har vært en fantastisk sekk, så er dette en helt ny turopplevelse. Mye mer stabilt, mye lettere å bære tungt. Du kjenner at du har rammer som tar imot for alle de bevegelser som du ellers får. Greit, en anatomisk sekk, den følger ryggen og bevegelsene dine. Men det her er helt suverent, så jeg gleder meg til flere turer og prøve ut mer av det her.